Erik, god morgen alle sammen. Som tidligere ansatt i Civita synes jeg det et veldig ærefullt oppdrag å få lov til å åpne frokostmøtesesongen 2017. Jeg tror også det her det møte jeg har vært på med den mest åpne titlen noen gang. Hva blir viktig i norsk politikk? Så enkelt, så vanskelig. Så kan jeg bare begynne med å berolige alle om at jeg ikke har tenkt til å snakke så mye om den store debatten de siste ukene. Ulv. Jeg skal heller ikke gå i fellen og bruke hele min politiske innledning her på å snakke om hva jeg helst skulle ønsket at ble viktig dette året i norsk politikk. Jeg skulle gjerne sett at det ble at man kunne vinne valget på et folkekrav om å forsterke det personlige ansvaret, kutte i offentlige utgifter og la folk beholde mer av sin egen inntekt. Men så innser jeg at det kanskje ikke er så veldig mange flere publikumssammensetninger enn den her, hvor man kunne vunnet et valg med en slik hovedagenda. Så vi må nok gå litt bredere til verks. Men bare for å ha sagt det, vi vet jo i stor grad hva valget kommer til å handle om. De store saksfeltene kommer til å ta mye plass. Det kommer til å handle om skoleutdanning, det kommer til å handle om helse og omsorg, om arbeids- og sosialpolitikk, det kommer til å handle om vei og infrastruktur, om klima og miljø, og det kommer til å handle om innvandring og integrering, også i dette valget. Så jeg har tenkt å bruke denne innledningen her på å snakke først om noen litt større trender vi ser i politikken, som kommer til å prege den politiske debatten, tror jeg. Så skal jeg avslutte med noen punkter som kanskje vil skille denne valgkampen her fra tidligere, eller få en annen betydning. Og det første trenden vi ser er jo at vi har en mer usikker situasjon internasjonalt. Og det gjør at utenriks-, forsvars- og sikkerhetspolitikken kommer til å få en større plass i den politiske debatten enn tidligere. Hvis vi tenker tilbake til høsten 2013, så var jo den store saken på den utenrikspolitiske agendaen var jo Norges forhold til Kina. Og så annekterte Russland Krimhalvøya, IS tok store landområder i Syria og Irak. Vi fikk en flyktningkrise og en stor migrasjonsstrøm til Europa. Storbritannia valgte å gå ut av EU, og om ikke så veldig mange dager nå, så blir Donald Trump formelt innsatt som USAs neste president. Så jeg tror vi trygt kan si at verden slik vi kjenner den har blitt mer usikker og mer uforutsigbar. Så har vi jo tillegg en populismebølge som vi ser i Europa nå, som bekymrer mange. Så jeg er ikke sikker på om det fører til noen sånne umiddelbare forflytninger i partipreferanser i Norge, men det gjør noe med den politiske debatten, og det gjør noe med de prioriteringene som partiene må ta. Dette er for eksempel noe av grunnen til at vi de neste 20 årene skal bruke nå 165 milliarder mer på forsvaret. Og som et bredt flertall av stortingsrepresentantene har stilt seg bak. Så det sier noe om at det preger den politiske debatten. Så blir det også viktigere for partiene å ha en god forsvarspolitikk og ha troverdighet på forsvar. Mitt parti har jo for eksempel nå styrke, forsvar og beredskap som et av sine fire hovedsaker dette valget. Det er kanskje andre som har større bedre hukommelse enn meg på hva de ulike partiene har hatt som sine valgkampsaker, men jeg kan ikke huske at hverken Høyre eller noen av de andre store partiene har hatt det som en av hovedsakene i valgkampen på ganske lang tid. Så tror jeg også dette er en del av et litt større bilde, der hvor folk generelt svarer at de er mer bekymret for fremtiden nå enn tidligere, og det gjør at de også kommer til å etterspørre partier som i større grad klarer å kommunisere trygghet og forutsigbarhet. Og det partiet som klarer å vinne gjennom i det bildet, de kommer også til å vinne velgere. Så er den andre trenden er jo at vi får mindre penger. Det økonomiske handlingsrommet blir mindre. Det kan man kanskje si er positivt for oss som gjerne ønsker at staten skal drive med litt mindre. Men vi blir eldre, vi lever lenger, og det er bra, men det koster også. Særlig når vi også får færre barn enn før. Så frem mot 2060 så blir antallet pensjonister per 10 personer i yrkesaktiv alder nesten fordoblet. Eller for å si det litt enklere, forsørgerbyrden til hver enkelt person i jobb blir dobbelt så stor. Og i tillegg så kommer også oljeinntektene til å avta. Og alle snakker jo nå om hva som er den nye oljen. Jeg tror jeg har blitt invitert til sikkert 100 sånne debatter i året som var. Realiteten er jo, tror jeg, at vi kommer ikke til å finne noen ny olje, sånn sett. Hver arbeidsplass i oljesektoren
genererer jo i gjennomsnittet 10 millioner i merverdi. Jeg tror havbruk og fiskeri er på andre plass med ca. 1,7 millioner. Så det sier litt. Jeg tror ikke vi kommer til å finne en næring som er i stand til å erstatte det. Så utgiftene våre vokser raskere enn inntektene, samtidig som vår viktigste inntektskilde avtar. Det kommer til å måtte ha noen betydning for hvordan politikerne prioriterer. Så har vi et handlingsrom også neste periode, så også i dette valget så kommer vi til å høre om nye satsinger fra partiene. Men det kommer til å bli mindre enn det var før. Det var noe av det første i hvert fall vi måtte ta inn over oss da vi begynte arbeidet i programkomiteen i Høyre, at tiden for de nå nye, store, kollektive velferdsløftene, i hvert fall uten å finne inndekning, det er forbi. Politikerne vil ikke kunne love like mye i denne valgkampen som sist. Den tredje store trenden vi ser nå, som kanskje i mindre grad vil påvirke akkurat dette valget, men som vil bli viktigere og viktigere for hvert år som går, det er at det foregår en teknologirevolusjon nå, som utfordrer måten vi tenker på politisk. Så for eksempel kollektivtransport og personlig transport er jo nå i ferd med å smelte sammen. Og snart kan du sette deg i en førerløs, utslippsfri bil, så kan du la den kjøre deg til jobb, gå ut av bilen, og så kan bilen jobbe hele dagen med å kjøre andre før den henter deg på jobb og kjører deg hjem. Så den teknologien er der nærmest allerede, det er bare at den må kommersialiseres. Eller for ikke å si hvordan sammenvevingen av internett og produkter foregår, og hvordan den endrer måten vi tenker alt fra vareproduksjon, utdanning, kundebehandling, helsetjenester og så videre. Så her er det masse spennende politiske dilemmaer som vi kommer til å måtte konkurrere om og ha de beste løsningene på. Så hva er det vi som kommer til å avgjøre valget i år? Det kommer til å bli en kamp om å være premissleverandør, eller ha det som Kristin Clemet har kalt problemformuleringsprivilegiet. Der vi vil se for eksempel en venstreside som kommer til å ønske å få ulikhetsdebatten høyere oppe på agendaen. Så kommer for eksempel Høyre til å ønske at skolepolitikken og på en måte vår nye hovedsak, altså tidlig innsats i skolen, og få det høyere oppe på agendaen, og hvem som da vinner det problemformuleringsprivilegiet vil jo også gjøre det godt i valgkampen. Men det er jo helt åpenbart at arbeidsledighet kommer til å bli mye diskutert. Der er det jo litt interessant, et interessant paradoks at Arbeiderpartiet har høyest troverdighet når det gjelder lav arbeidsledighet, men Høyre har høyest troverdighet når det gjelder å skape nye jobber. Så man skulle jo tro at når man har troverdighet på å skape nye jobber, så vil det også føre til lavere arbeidsledighet. Men der er det en litt sånn, det er jo ofte sånn at det er litt ulike resultater etter hvordan du stiller spørsmålet i målinger. Men ser man historisk på det, så skal man jo ifølge naturloven i norsk politikk, så skal Arbeiderpartiet få høyere oppslutning når arbeidsledigheten stiger. Jeg er ikke sikker på om det er tilfellet nå. For det første så er jo arbeidsledigheten både så geografisk konsentrert og så knyttet til én næring, og skyldes også forhold som ganske åpenbart er utenfor direkte politisk kontroll i Norge. At man ikke, jeg tror noen vil tro på at man kan gi regjeringen direkte ansvar for situasjonen på Sør-Vestlandet. Dessuten så skal jo også de arbeidsplassene som forsvinner nå erstattes av nye arbeidsplasser i privat sektor. Og jeg er ikke sikker på at det er Arbeiderpartiet som har høyest troverdighet på det, så der kan vi se en ny situasjon. Særlig ikke heller når det bringer meg over på neste grunn. Når de går til valg på minimum 10 milliarder i økte skatter, det er også en ny situasjon. Under hele Stoltenbergs regjeringsperiode så gikk jo Arbeiderpartiet til valg på å bevare skattenivået fra forrige Høyre-regjering. Mens nå har vi en borgerlig regjering som har senket skattene, som kommer til å gå til valg på kun nye moderate lettelser, i hvert fall hvis Unge Høyre ikke vinner gjennom på landsmøtet. Mens Arbeiderpartiet går til valg på betydelig økte skatter. Jeg er ikke sikker på om det er det folk rundt kysten kommer til å etterstrebe nå, at bedriftseiere og næringslivet skal få økte skatter. Og hvis vi da også legger til at Arbeiderpartiet nå ser ut til å gå bort fra den letepolitikken, som i hvert fall de store partiene i Norge har stått sammen om i mange år, så kan det også ligge an til en ny konfliktlinje i dette valget, som vi ikke har hatt tidligere. Dessuten er jeg også en av Arbeiderpartiets store paradegrener, eller har vært det, å påpeke kaos på borgerlig side, og liksom usikkerhet knyttet til hva slags regjering vi får, og den debatten der.
Det blir jo også betydelig vanskeligere nå, ettersom deres eget regjeringsgrunnlag er høyst uklart. Så her har vi noen forhold i hvert fall som kan gi en ny situasjon dette valget. Og for å oppsummere, for nå hører jeg at Eirik banker på mikrofonen, så er det her noen av grunnene til at jeg tror at statsministeren etter 2017 kommer til å fortsatt hete Erna Solberg. Takk. Takk skal du ha, Kristian. Da gir jeg ordet til leder i FU, Bjørn Kristian Svendsrud. Vær så god. Tusen hjertelig takk for det, og god morgen alle sammen. Veldig hyggelig å få lov til å komme hit og åpne det nye året i denne frokosten. Jeg har jo skjønt det på Trygve Slagsvold Vedum at det er hit man skal komme hvis man skal ta en sprekk på Oslo-bobla og Oslo-eliten. Så gratulerer alle sammen. Vi er alle sammen en del av Oslo-eliten, tydeligvis. Så er jo det vi fikk beskjed om at vi skulle snakke om, var jo, som Kristian også var inne på, hva blir viktig i 2017? Og så var det, hvordan vil en mer usikker internasjonal situasjon kunne påvirke norsk politikk? Og hva er viktigst i politikken om vi ser lengst frem? Hva er liksom de tre undertitlene? Og jeg skal prøve å komme inn på kort under alle de tre titlene. Så hvilke saker kommer vi til å diskutere? Det kommer nok til å bære preg av både hva politikere selv ønsker at vi skal diskutere, og det kommer til å være en del av hva media setter på dagsordenen, hva vi får inn gjennom mediebildet som man som politiker er nødt til å diskutere, og som velgerne da sannsynligvis vil være opptatt av. Men noe av det jeg tror vi uansett kommer til å diskutere, det er arbeidsledigheten. Arbeidsledigheten er noe som veldig mange kjenner på kroppen. De som er arbeidsledige, det er jo enslige, det kan være småbarnsfamilier, mennesker som har jobbet i oljerelatert sektor, leverandørindustrien, ikke minst til oljebasert sektor, er mennesker som merker dette på kroppen. Og det er klart at debatten vil nok bare prege av, vil de tiltakene som regjeringen har satt inn, vil man se resultater av det i 2017? Jeg tror selvfølgelig det. Håper det i hvert fall. Og på sikt så må man jo ta en diskusjon på hvor er det de nye arbeidsplassene ligger. Jeg tror ikke noe på dette med at det finnes en ny olje. Vi har én olje, og det er en veldig viktig næring for Norge. Det kommer det fremdeles til å være. Men vi er nødt til å ha en omstilling hvor man får nye arbeidsplasser på plass innenfor andre typer sektorer, da gjerne også innenfor energisektoren. En annen ting som jeg tror vi kommer til å diskutere, det er innvandring. Jeg tror det kommer til å komme på dagsordenen også i dette valget. Det kommer selvfølgelig mye an på hvordan debatten utvikler seg, men med tanke på den migrasjonsbølgen som man ser i Europa, som riktig nok har stoppet noe opp nå, og de utfordringene som resten av verden står overfor, så er det vanskelig å tro at ikke vi i Norge kommer til å få en debatt om de 11 millioner menneskene som er på flukt. I 2015 så kom det 31 000 asylsøkere til Norge. I fjor så kom det litt over 3000. Det var jo rekordlavt antall i fjor. Hvordan det vil se ut i 2017, det vet vi ikke enda, men jeg har en liten feeling på at det kommer til å være en del av debatten. Så tror jeg at venstresiden kommer til å gjøre det de kan for å dra opp sosial ulikhet og sosiale forskjeller. Og de kommer til å prøve å stemple, særlig vi som sitter her, kanskje litt med unntak av det, som den store, slemme ulven. Der er vi jo selvfølgelig uenige. Det trenger jeg kanskje ikke å si så veldig mye om, men jeg har en følelse av at det blir en del av debatten. Så, hvordan vil en mer usikker internasjonal situasjon kunne påvirke norsk politikk? Det er jo veldig interessant spørsmål. Og vil det være noe som kan prege norsk politikk? Vil det prege valget? Jeg tror ikke det vil prege valget, men at det kan prege norsk politikk, det vil det nok. Vi har brexit. Spennende med tanke på EU, hvordan det vil utvikle seg i 2017, hvordan vil resultatet bli for Storbritannia. Man har valget i USA som har lagt seg, der vil Trump bli president. Mange har vært skeptisk, naturlig nok. Jeg har vært en av de som har vært skeptisk selv til at Trump skulle bli president, men jeg tror det er viktig at, og jeg tror de fleste følger på det, som Tom Hanks sa, jeg håper at Trump gjør en så god jobb at jeg får lyst til å stemme på neste gang. Og det er jo det man må håpe på enhver nasjonalstatsledelse, det er jo at presidenten eller statsministeren gjør en så god jobb at man får lyst til å stemme på den personen neste gang. Men vil det prege norsk politikk? Jeg tror ikke det nødvendigvis. Men det som har
vært lite diskutert i Norge de siste årene, det jo Norges forhold til NATO, hvor det en konsensus om at Norges forhold til NATO skal ligge fast. Det mener jeg bra og positivt, men om noen prøver å dra opp den debatten, så kan det bli interessant. Men det en stund siden sist vi hatt NATO-debatt i Norge. Men med tanke på den sikkerhetssituasjonen som Europa står inne i, og verden for øvrig, den satsningen som regjeringen har gjort på forsvars- og sikkerhetspolitikk, kanskje det kommer opp, men jeg har ikke noen sånn sterk følelse av at det det som kommer til å velte lasse i 2017. Så hva viktigst hvis man ser lengst frem? Og der vil nok noen si at det klima- og miljøutfordringer, og at det noe av det som det aller største, altså vår tids største utfordring. Men som norsk politiker, så tenker jeg at den aller største utfordringen vi står overfor på lang sikt, det velferdsstatens utfordringer. Altså at man får dette haigapet over hvor inntektene vil være lavere enn utgiftene på sikt. Og da jo spørsmålet, hva det vi skal gjøre? Skal vi kutte i ytelser? Skal vi kutte i offentlige utgifter? Jeg tror vi nødt til å gjøre det en dag. Problemet at vi ikke har politikere som tør å ta debatten. Og da snakker jeg uavhengig av politiske partier, utenom ungdomspartiene, som faktisk tør å dra det opp. Men våre moderpartier ikke flinke nok til å dra opp debatten hvorvidt man skal kutte i offentlige ytelser og kutte i offentlig sektor. Selv under en borgerlig regjering så øker altså staten og de offentlige utgiftene. Og det man nødt til å sette en stoppe for en dag. Oljeinntektene kommer til å ta slutt, vi kommer til å ha mindre rutte med. Og da vi nødt til å gjøre noe med utgiftene. Og der kommer perspektivmeldingen i 2017 til å være ganske interessant å se. På regjeringens perspektivkonferanse så var 4 av oss oppe på scenen og snakket om nettopp det, velferdsstatens utfordringer. Og vi alle adresserte at det var en veldig viktig utfordring for Norge i tiden som kommer. Men så jo det vanskelige da, det jo at hvordan det politikere egentlig vinner valg? Jo, man sier til velgerne at de skal få så mye mer. Det politiske partiet som sier at du skal få litt mindre, lykke til. Jeg håper jo en dag at det norske folk ser at det vil være det beste for Norge. Men når det blir, det vet jeg ikke. Men jeg gleder meg til resten av frokostmøtet. Tusen takk. Tusen takk, Ida Lindtveit, leder i KFU. Vær så god. Takk for det, og god morgen alle sammen. Hyggelig å være her på Civita-møtet. Valgkampen i 2017 tror jeg blir en tydelig valgkamp, der vi snakker om et regjeringsalternativ utgått av Arbeiderpartiet, og et regjeringsalternativ utgått av Høyre. Det har tradisjonelt sett vært partier med store motsetninger, og det har tradisjonelt sett vært de partiene som har vært hovedmotstanderne i ulike valgkamper. Samtidig mener jeg at denne valgkampen ikke blir et like klart skille som det vi så for eksempel i 2013. Da hadde vi et veldig klart rød-grønt alternativ som hadde sittet i regjering, og vi hadde et ganske klart ikke-sosialistisk alternativ som skulle finne sammen nesten uansett. I 2017 så Arbeiderpartiet det klart største partiet, men Senterpartiet har blitt både større og en tydeligere stemme enn det de har vært tidligere. Og på ikke-sosialistisk side finner vi sentrumspartiene, som til tross for kanskje lav oppslutning har betydelig innflytelse over norsk politikk. Og veldig mye tilsier at sentrumspartiene også kommer til å ha betydelig innflytelse i de neste årene. Derfor kommer ikke bare Høyre og Arbeiderpartiet og motsetningene mellom disse partiene til å være sentrale i valgkampen, men også spesielt sentrumspartiene kommer til å ha en stor plass. Så i tillegg til hvilke saker folk opptatt av, og hvilke partier som dominerer, og hvilken betydning de ulike partiene har i norsk politikk,
Så har også hvilke saker mediene syns viktig, en innvirkning på hva som blir satt på agendaen. Partiene, mediene og folk ønsker å se hvor de ulike partiene skiller seg ut hen. De ulike partiene har sterke formeninger også om hvilke andre partier de skiller seg fra. Derfor vil det være sentralt å se på hvilke saker partiene ønsker at skal ha fokus, basert på hvor de har sitt velgerpotensial hen, men også hvilke vinklinger media velger på disse sakene. Det er stor forskjell på en vinkling basert på en oljearbeider som mister jobben, eller en bedriftsarbeider som holder på å gå konkurs. Det mener jeg er et vesentlig bakteppe for å kunne diskutere hvilke saker som kommer til å bli viktige i valgkampen. Vel så viktig som dette, så kommer jeg også til å gå inn på noe av det jeg mener bør ha betydning, mer enn hva som kommer til å være viktig. For jeg tror vi er ganske enige om hovedessensen i det. I 2016 så var arbeidsledigheten på et tidspunkt på 5%, det høyeste nivået siden 1996. I hele år så har arbeidsledighet vært et gjentagende tema. Og selv om arbeidsledigheten er redusert de siste månedene, så er arbeidsledigheten fortsatt høy. Alt tyder på at dette blir en av valgkampens hovedsaker. I tillegg så ser vi at ganske mange temaer utover rent arbeidsledighet kan knyttes til debatten om arbeidsledighet. Som ulikhet og fattigdom, arbeidsmiljølov og midlertidige ansettelser, formuesskatt, for å nevne noe. Og her får vi inn saker hvor egentlig nesten alle partiene har eierskap og har klare prioriteringer. Og det gjør at arbeidsledighet og tema rundt dette er noe som kan lønne seg å sette fokus på fra alle partier og fra begge sider i politikken. De kan komme med ulike vinklinger som passer inn i deres profil og spille på det. Og i forlengelsen av debatten om arbeidsledighet så tror jeg vi får en debatt om klima. Tendensen, i hvert fall i det siste, har vært at disse to settes opp mot hverandre, spesielt på grunn av at arbeidsledigheten har vært så tilknyttet norsk oljevirksomhet. Jeg tror debatten om konsekvensutredning av Lofoten-Vesterålen kan bli viktig, spesielt litt avhengig av hva Arbeiderpartiet lander ned på til slutt. Samtidig så tror jeg de store partiene tjener ganske lite på denne debatten, nettopp fordi at ingen regjeringsalternativer, kanskje med unntak av Senterpartiet og Arbeiderpartiet, vil åpne for konsekvensutredning av Lofoten-Vesterålen. Den store utfordringen, slik jeg ser det, for klimadebatten, det er å komme seg ut av at det er en motsetning mellom god arbeidslivspolitikk og god klimapolitikk. Og der har klimadebatten en utfordring, for med en gang den beveger seg litt utenfor det, så blir det mindre relevant i den politiske debatten. Den siste saken jeg vil trekke frem, det er sentralisering. Denne stortingsperioden har det blitt gjort og satt i gang viktige reformer. Og disse reformene, selv om jeg mener de har vært viktige og riktige, så har de fort blitt både karikert og plassert under et sånt samlebegrep om sentralisering. Fra flere partier, inkludert mitt eget. Det er lettere å oppfatte en slags tilstedeværelse, for eksempel fra politiet, hvis du har et politikontor med politi på døra, selv om det bare er ansatte der fra 9 til 3, og det er 2 stykker, enn å måle tilstedeværelse utifra patrullering eller responstid. Og det er lettere å forholde seg til kommunen sin akkurat slik som den er, selv om tjenestenivået kan være helt middels, enn å forholde seg til hva som kanskje kommer til å bli hvis man får en større kommune. Det er mange viktige og riktige grunner til å effektivisere, tenke nytt og lage nye strukturer. Jeg tror likevel at vi har vært altfor dårlige på å forklare hvorfor
og hvordan resultatet kan bli av slike prosesser. Og dette tror jeg kommer til å prege valgkampen. Og spørsmålet blir hvordan dette besvares fra politisk hold. Hva blir premissen i debatten? Det ikke så mye tid her, men jeg vil svare litt ut på dette med internasjonalt. Og jeg tror ikke at det kommer til å prege valgkampen direkte. Flyktningkrisen var dominerende i 2015. Dessverre så er det ikke samme trykk på det i dag som for to år siden. Verken på den internasjonale flyktningkrisen eller norsk asyl- og innvandringspolitikk. Jeg tror fortsatt asyl- og innvandringspolitikk kan bli en del av valgkampen. Men jeg tror i hovedsak det vil utarte seg på grunn av retoriske utspill fremfor konkret politikk. Dersom Norge skulle følge de internasjonale trendene, så skulle det tilsi at den norske befolkningen skulle bli mer skeptisk til internasjonalt samarbeid. Men jeg har ikke sett noen klare tendenser til det, og jeg tror også at den nåværende partifloraen tar opp i seg sånne type tendenser, og at derfor det ikke vil prege valgkampen i veldig stor grad. Det jeg tror kan prege valgkampen, det er de mange terrorangrepene som vi har sett rundt omkring i Europa, og at beredskap, trygghet, politidekning, forsvar kan bli vesentlige temaer. Samtidig blir det fort såpass teknisk og såpass preget av konsensus mellom de ulike partiene, at jeg ser vanskelig for meg at dette skal være store debatter som vil prege valgkampen. For å avslutte, så vil jeg også peke på den teknologiutviklingen som Christian peker på. Og i lys av dette vil jeg si at det er nødvendig med ny verdi- og etikkdebatt. Når vi har kommet dit at det ikke lenger er teknikken og teknologien som setter grenser for hva vi kan gjøre, så tror jeg verdier og etikk, personvern, blir mye mer vesentlig i den politiske debatten enn det vi har sett til nå. Takk. Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til leder i Unge Venstre, Todd Hustveit. Vær så god. Yes, tusen takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å starte året her. Også veldig hyggelig å få en sånn vi-problemstilling, at vi egentlig kan snakke om mer eller mindre akkurat hva vi vil. Og det er jo litt sånn, i valgkampen kan vi kanskje dele saken inn i tre. Det ene er hva vi politikere ønsker å snakke om, og særlig de store partiene. Ikke sant? Høyre og Arbeiderpartiet vil gjerne ha en debatt om formuesskatt eller arbeidsledighet. Og så har du de tingene som velgerne er opptatt av, altså helse, eldreomsorg, de nære tingene. Og så har du kanskje de tingene som vi må snakke om, fordi det er presserende, det er store endringer som ligger til grunn for samfunnet eller lignende. Gjerne de tingene vi ønsker, i hvert fall jeg ønsker da, at media skal ta opp og sette på dagsorden. Og det er kanskje det siste der jeg skal snakke litt om nå. For høstens valg blir jo spennende av flere grunner. Og det mest åpenbare er jo, alle valg er jo et veivalg. Hvor skal Norge gå videre? Det skal vi jo avgjøre til høsten. Men så er det to ting som jeg mener er nytt det valget her, som vi ikke har hatt tidligere. Og det første, det er Parisavtalen, som nå har kommet på plass. Og det andre er at dette her blir det siste valget vi kan gjennomføre, hvor vi har hatt veldig mye penger i forrige stortingsperiode. Neste valg kommer vi til å ha gått gjennom en periode hvor vi har hatt mindre penger, mindre handlingsrom, færre muligheter til å starte nye store prosjekter og gjennomføre nye løft. For i årets statsbudsjett så økte oljepengebruken med 20 milliarder. Og det er liksom, det er jo lett å være politiker, selv om det på mange måter er vanskelig, så er det jo ganske lett å være politiker i Norge når du bare har 20 milliarder du kan dra opp av, ta ut av banken og bruke på det du synes er bra og fint. Men dersom vi legger prognosene fra statsbudsjettet til grunn, det som er lagt frem i høst, så har vi bare 4 milliarder i året, altså 4 milliarder å øke med i året fremover. Det er ganske, altså sånn, vi er fortsatt kanskje de heldigste politikerne, det heldigste landet i verden. Vi kan bruke 4 milliarder ekstra i året uten å måtte gjøre noe for det, fordi vi har et fond. Men det er fortsatt ganske stor forskjell på 4 milliarder og 20 milliarder. Og jeg synes vi fikk en ganske god budsjettenighet den høsten her, med unntak av at oljepengebruken var veldig høy. Og da kan dere se for deg når det var så vanskelig nå, så kan dere se for deg hvordan det kommer til å være når vi bare har 4 milliarder ekstra.
Så vi fortsatt i en særstilling, men det blir mye mindre enn før. Og i tillegg til at vi har mindre penger å bruke enn før, så kommer utgiftene til å øke raskere. Raskere og raskere. Hvis man spør sånn, hva har vært den viktigste satsningen av den stortingsperioden her, hvis du går inn i budsjetten og ser, så kan man si sånn, er det skatteletter? Er det miljø? Nei, noe av det som har økt mest, det er pengene til pensjon. Økt med nesten 10 milliarder, over 10 milliarder i året, så det er egentlig en ganske stor satsning. Og den kommer til å måtte fortsette, for det her er en lovnad vi har gitt folk. Og det her er jo ikke bare en ny økonomisk situasjon, men det er også en ny politisk virkelighet som politikere må vende seg til. Og det har vi merket i programprosessen i Venstre. Vi sitter der og har liksom mange gode intensjoner, mange ting vi har lyst på. Og så sier vi sånn, men vi kan jo faktisk ikke gjennomføre det. Altså burde vi vært mye bedre på det enn det vi var. Men det er jo en tankegang som må inn i det politiske miljøet. Og så må det inn i media. Jeg gleder meg til vi ser en politiker som kommer og lover et eller annet. Og så følger media opp med, ja, men hvordan skal du finansiere det? Det har de jo ikke trengt å gjøre nå, men det bør komme denne valgkampen her, når vi plutselig ikke lenger har de 20 milliardene ekstra i året å bruke. Og sist, men ikke minst, så kommer det også til å påvirke velgerne. Og hvordan vil det påvirke velgerne? Det blir spennende å se. Vil velgerne akseptere at dette er en realitet? Eller kommer vi til å se misnøye som vi ser i andre land som har vært nødt til å gjennomføre strammere politikk? Og så vil det være ganske langt fra Norge til de søreuropeiske landene, for de søreuropeiske landene måtte kutte mye. Vi må stoppe utgiftsveksten, og så må vi kanskje kutte på et senere tidspunkt. Og det andre poenget mitt, det med Parisavtalen, det så vi jo kanskje den høsten her, første gangen, hvordan det slo inn i norsk politikk. Med harde budsjettforhandlinger, det var vanskelig å bli enig når vi skulle gjøre det innenfor de rammene. Og jeg tror kanskje ikke det begynner å sive inn over det norske samfunnet hva vi skal gjøre. Vi må altså kutte CO2-utslippene våre med 40% innen 2030. Og det er egentlig ganske radikalt, med tanke på at siden 1990 har våre CO2-utslipp økt som ett av to land i Europa. Og så vil noe av det være i såkalt kvotepliktig sektor. Det er liksom, der kan vi kjøpe oss fri. Men så må vi også kutte veldig mye ikke-kvotepliktig sektor. Og det er jo det nye nå, at vi kan ikke kjøpe oss fri fra alle utslippsforpliktelser. Og det her betyr at vi må kutte 10 millioner tonn i såkalt ikke-kvotepliktig sektor innen 2030. Det vil si at i praksis kan norsk transportsektor nesten ikke slippe ut CO2 i 2030. Det må være ned mot null. For de andre delene av ikke-kvotepliktig sektor, sånn typisk landbruk og flytrafikk osv., er veldig mye vanskeligere å kutte enn transport. Og det var jo den berømte bensinavgiftkrangelen den høsten som var nå. Og det var en FRP-politiker som litt sånn misfornøyd sa, ja, Venstre fikk jo tidenes miljøbudsjett i fjor, hvorfor må de ha tidenes miljøbudsjett i år også? Og litt av poenget er at skal vi klare det her, så må hvert eneste budsjett de neste 13 årene være tidenes miljøbudsjett. Og det tror jeg kommer til å bli vanskelig å få til, men det er jo nødvendig å få til. Og bare for å komme et eksempel på hva det her betyr, så gikk jo Stortinget i fjor våres sammen og sa fra 2025 kan vi ikke lenger selge bensinbiler i Norge. Det er to stortingsperioder. De neste to stortingsperiodene er vi nødt til å gjennomføre det. Og så blir det hva er det jeg håper valgkampen skal handle om den høsten her? Jo, jeg håper det skal handle om hvordan får vi til de store reformene som trengs for å komme igjennom her. For vi kommer ikke til å klare å endre Norge gjennom små enkeltvedtak. For meg så er kommunereform like mye en reform for å få en bærekraftig velferdsstat, like mye en reform for å få ned klimagassutslipp, fordi vi må tenke nytt. Og hvordan kommer det til å slå ut? Og jeg håper det er noe av det vi kan diskutere i valgkampen, at det ikke bare blir en sånn nei-nei-nei-valgkamp. Men det jeg tror vi kommer til å få er en nei-nei-nei-valgkamp. For hvis vi skal gå litt sånn, hvordan kommer det internasjonale til å påvirke Norge, så tror jeg den internasjonale situasjonen ikke kommer til å påvirke Norge gjennom at nordmenn har blitt så mye mer skeptisk til internasjonalt samarbeid eller til innvandring og så videre. Men jeg tror det kommer til å påvirke Norge gjennom at partiene ser at dette er en trend, og så håper de det skal slå inn i Norge. Og for alle som hørte Dagsnytt 18 i går, med Senterpartiet og burkaforbud og ymse, så mener jeg at det er noe av det jeg frykter vi skal se mer av. Valgkampen kommer nok til å handle om mye av det samme som før.
Sånn er det alltid. Det er liksom, velgerne er opptatt av det, mye av det samme. Partiene er opptatt av mye av det samme. Men jeg tror da velferdsstatens bærekraft og klima er to av de tingene som kommer til å være annerledes den gangen her. Kanskje kommer det ikke til å være så mye høyere på agendaen, men det kommer til å være noe alle partier må forholde seg til. For hvis du ønsker å styre Norge de neste 4 årene, så er det to utfordringer du er nødt til å ha svar på. Og det tror jeg også kommer til å ligge som en underliggende tema i valgkampen. Så tror jeg de som kommer til å vinne valget, for vi lever jo i usikre tider, kanskje er de som kan tilby trygghet og sikkerhet til velgerne, er nok det noe av det velgerne kommer til å være opptatt av. Og så blir da spørsmålet, skal vi da tilby velgerne trygghet og sikkerhet ved å si alt skal være som i dag? Eller skal vi tilby velgerne trygghet og sikkerhet gjennom å si at skal vi bevare det gode samfunnet Norge er, så er vi nødt til å gjennomføre reformer, for verden endrer seg rundt Norge, og da må også Norge endre seg. Så jeg ser frem til valgkampen, og skal jeg si, det er jo egentlig et umulig spørsmål vi er satt til å svare på her, men den som lever får se, og jeg skal i hvert fall være med og prøve å forme den valgkampen, så vi får tatt opp de temaene som ikke bare er viktige fordi det er god partistrategi, eller fordi det er viktig for velgerne, men fordi det faktisk er viktig for det samfunnet vi kommer til å få i året som kommer. Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til Anna Kvam, vær så god. Ja, takk. God morgen. Det er veldig hyggelig å være her. Jeg er nasjonal talsperson for Grønn Ungdom og setter stor pris på å få komme hit. Etter 2016 så sitter vi igjen med en følelse av at alt kan skje, også i 2017. Og i Norge så er vi ikke upåvirket av hendelser i verden. Det er ikke vanskelig å se for seg at debatten om vår rolle i Europa kommer til å bli mer aktuell. Fjorårets hendelser i amerikansk og europeisk politikk kan i år bli ledsaget av en valgseier til Marine Le Pen, en ytterligere destabilisering i Tyrkia, og et mildt sagt uforutsigbart forhold mellom Vladimir og Donald. Og så synes jeg samtidig at vi ikke skal undervurdere betydningen av at tilliten mellom velgere og folkevalgte i Norge fortsatt er ganske solid. Vi er på mange måter, tror jeg, skjermet for en del av de internasjonale trendene som gjør seg gjeldende nå. Det er fortsatt sånn at folk er mer opptatt av et par øre fra eller til på bensinprisen enn debatter om Forsvarets langtidsplan og norsk rolle i EØS. Det kan selvfølgelig forandre seg da. Og dette her er jo på en måte til tross for at vi har enkelte politikere som forsøker seg på å kopiere konspirasjonsteorier om klimaendringer og la det gå sport i å distansere seg fra seminargjengere som dere. Jeg tror imidlertid ikke at det blir de som kommer til å bevege de store velgemassene i valget som kommer. Jeg er bekymret for at den mye omtalte retoriske motsetningen mellom folk og elite kommer til å bli forsterket i en tid hvor vi enda ikke har funnet spilleregler og en politikk for hvordan vi skal demme opp for falske nyheter og en massiv dannelse av ekkokamre på internett. Men jeg håper jo ikke at den problemstillingen blir valgkampens røde tråd. Jeg skal identifisere 3 ting som jeg tror er med på å avgjøre valget i 2017. For det første så tror jeg at den parten eller den fløyen som går seirende ut i september, er den fløyen som har vunnet ordskiftet om innvandring og integrering. Jeg tror ikke at det saksfeltet kommer til å bli mindre viktig i året som kommer, og velgerne oppgir det fortsatt som viktig for deres valg av parti. For det andre så tror jeg det blir viktig å være den fløyen som først greier å presentere et troverdig og gunstig regjeringsalternativ. Eller en regjeringskonstellasjon. Så kan jeg jo si at jeg håper jo at De Grønne havner på vippen, så håper jeg jo at Høyre ikke begår den feilen å tro at vi ikke mener alvor når vi sier at vi er åpne for å forhandle med dem, men det er for så vidt en digresjon. Det aller viktigste i denne valgkampen er jeg helt overbevist om at kommer til å bli Vestlandet. Ikke bare fordi at det vanligvis er en indikator på valgseier
og gå av med seieren blant vestlandsvelgerne. Men fordi situasjonen i den landsdelen som jeg har vokst opp i nå ganske spesiell, på grunn av arbeidsledighet, og fordi det de folka som bor der, som hver dag kjemper kampen mot norsk oljeavhengighet, og de farene det kan føre med seg. Når vi snakker om de ansatte i oljenæringen, og alle de pengene som de genererer til statsbudsjettet, så det først og fremst på Sør- og Vestlandet disse folka bor. Og hvis verden lykkes med elbilproduksjon, batteriteknologi, solceller, og greier å redusere etterspørselen etter dyr norsk olje, så kan vi få en ledighetssituasjon på vårt Vestland som mye, mye større omfattende enn i dag. Og da det de på Vestlandet som kommer til å stå i frontlinja og blø. Men på den positive siden så det også på Vestlandet at vi har muligheten til å skape en motor for et mer mangfoldig norsk næringsliv. Vestlandet har potensialet for en enda sterkere fastlandsindustri. Vestlandet har en forblåst kyst, skog, dyrkbar mark på Jæren. Vestlandet har havet, Vestlandet har folka, en marin høyteknologisk kompetanse i verdensklasse. Så det likevel, tror jeg, sannsynlig, dessverre mener jeg, at valgkampen kan minnes på å love 50 nye år med norsk olje, og en omstillingsdebatt som redusert til en forsiktig diskusjon om kostnadsreduksjon, omskolering og en ganske monoman krangling om formueskatten. Jeg mener jo at det som bør være avgjørende debatten om et grønt skifte som ikke løsrevet fra debatten om olje- og energipolitikk. Og i den forbindelse så mener jeg det ganske skadelig at vi har en olje- og energiminister som på en måte avfeier det jeg mener legitim skepsis mot klokketro på 50 nye oljeår som føleri. Fordi den debatten den handler ikke bare om hvorvidt redusert norsk utvinningstempo reduserer globale utslipp eller ikke. Den handler også om hvorvidt Norge skal være med på å forbedre eller forsure relasjonen mellom utviklingsland og industriland i klimaforhandlingene. Og hvorvidt vi tror det en fordel eller en ulempe å være det siste landet i verden som avhengig av eksport av olje og gass. Jeg redd for at det en ulempe. Og i den forbindelse så vil jeg avslutte med å løfte blikket litt. Jeg nemlig betinget optimist og tror at verden kan finne på å forsøke å nå de klimamålene vi har satt. Og utfordringen vår i Norge da, det at vi må både ta inn over oss at det ikke blir smertefritt at det å nå de globale klimamålene kommer til å ramme vår viktigste inntektskilde, og det samtidig som vi må finansiere stadig flere pensjoner over hver enkelt skatteseddel. Og parallelt med det så må også vi som sitter her greie å skape en skatte- og arbeidslivspolitikk som skal bekjempe voksende ulikhet i en tid hvor digitalisering og automatisering av arbeidsplasser skjer i et mildt sagt forrykende tempo. Og helt til sist så vil jeg også adressere en problemstilling som vi ikke kommer til å bli fri for, og som jeg mener underkommunisert. Matproduksjon beslaglegger stadig mer areal, og i møte med klimaendringer så det ikke sikkert at dagens landbrukspolitikk og dagens teknologi vil greie å fø 16 milliarder mennesker. Den gode nyheten at land som Norge, som forbruker mye, kan bidra til å avhjelpe den situasjonen ved å redusere matsvinn, og ikke minst redusere konsum av de matvarene som krever mest energi for å produsere. Men på sikt, og her kommer et lite spark til mitt eget parti, så tror jeg ikke at vi har råd til en dogmatisk debatt om økologi, dyrkningsmetoder og ikke minst genmodifiserte organismer. Vi må rett og slett ta i bruk ganske fordomsfritt all den kunnskapen vi har for å greie å fø en voksende verdensbefolkning, og det noe av det mest grunnleggende av alt. Takk for meg, og god debatt.